Her i Norge tar vi linsehetta av når vi skal filme. Det er Romarie! Film! Jeg blir neseblå. Hallo! Å nei, er du der med kamera? Ok, nå må vi jo gjøre noe sikkert skikkelig bra! Jo! Ja, dere skal jo delta på det her greia her. Hvem er det som er den tøffeste personen her inne på det her bygget nå? Ja. Meg. Nå er alt halvt vekk. Med midten av sola som bak teppet er sterkast når jeg og mine mer. For bare når Nora før er vi at vi kan være, vi kan være jo. Marie, har du løst på Marie-kjeks? Det er rett der! Åja. Hele 10 kroner! I gamle dager, da var det mye penger! Eller, ja. Ikke melde seg på. Nei, ikke melde seg på. Hva du syns om UKM? Nei, det er ok. Det er ok, ja. Hva du syns om UKM? Jeg syns at UKM er veldig bra for ungdommer, fordi de får vise frem sine talenter. Ok. Ja. Jeg syns det er bra ungdommer for å holde på med det de vil. Har du noen gang vært med på UKM? Ja. Hva du gjorde? Spilte gitar. Var det artig? Ja. Skal du, kommer du på lørdag? Ja. Vi har slegga. Nå må du begynne å svare ærlig her. Ja, jeg kommer. Ok, det er greit. Du som skal være med på KM. Ja, gleder deg. Helt fantastisk. Dere alle burde se komplett. Fordi, vi skal gjøre noe. Kom igjen. Marie, hva du gjør? Hjelp meg. Jeg skal jobbe. Det er ikke sånn at alle med hjelm får lov å gå opp. Jo, det er det jeg har. Nei, Marie. Du får ikke lov. Hva synes du om UKM? Jeg vet faktisk ikke hva det er for noe, altså. Jeg sitter og venter på musikk, så jeg kan slå meg løp. Man kan jo tydelig se skoene til og sånn. Og... Skal vi gå tilbake? Ja, ah, ok. Vent, jeg tok på meg i på en bokse. Hei på UKM. Som er best. Wow. Hei. Hei. Yeah.
body see me moving. Feeling happy, baby, watch me when I'm grooving. Gleder du deg til i morgen? Ja. Andre folk rødder ikke et tre, så da må noen andre gjøre det, og det er andre vi i dag. I know, I'm speaking English in a Norwegian movie. I don't give a... Morsom. Husk å ditche fotballturneringen for UKM! Tusen takk, ha det!